Startet den, og så gridder vi der, og så er vi bak Saarland, faktisk. Tyskere, regner jeg med. Ja, Saar er ved Tyskland, German Sim Racing er Tyskland. Tyskland. Men No Nonsense Racing. Og det er han Håpen, ja, det er han Håpen, stemmer. Ja, han carry-duden. Ja, stemmer. Mistenker vi i hvert fall, da. Nei, men det er ikke noe tvil om. Jeg så jo på rundetiden de 200 ganger nå, og han blir jo bare løftet opp, og han er wise man. Ikke sant? Jeg skjønner ikke hva som er moro i det. Ja, men altså, det er jo... fy faen, nå var nesten jeg kvalte motoren, gitt. Jeg klarte ikke å dra sjette gir opp bakken der. Ja, det var rart. Er det begrenset hvor mye? Vi klarer jo ikke å save noe særlig fuel på den pacelappen her uansett, går jeg utifra. Det går såpass sakte, du. Og ikke sånn. Den liveryen våres, har den blitt endret siden den updaten for noe ikke så lenge siden? Det tror jeg ikke. Nei, for det er jo ikke noe merke på bilen. Nei, men det får jo ikke vi oppdatert uansett. Det er jo... Nå husker jeg ikke hvem som... Hva eier på den bilen her, men ja, det er vel Tore Anders, kanskje. Nå må vi si fra han eventuelt. Det er bare den som har regga teamet. Jeg vet at Carl Fredrik har regga noen av de teamene også. Ja. Men hvem som har registrert akkurat den bilen her, det vet jeg ikke. Hva faen er det den blå bilen driver med? Nei, jeg vet ikke. Pass på at du har den på live, da. Ja, jeg bare, den er alltid på live når du joiner session. Ja, jeg bare nevner det for sikre skyld. Det er veldig kjedelig hvis du sitter og ser på en replay, og så... Åh, fy faen! Og så... Ja, det skjedde for... Det er alltid beskjed. 20 sekunder beskjed, da. Jeg er litt spent på den første runden her, altså. Eller de første par rundene. Men det ser ut som folk gir seg hverandre god avstand. Ja. Og nå starter de beste sporet, da. Hold deg litt bak der nå. Ja, det er jo folk som kan snurre rundt her også. En blå bil heter Green, let's go, let's go! Bra start. Right side. Hold your line. Pass deg for den blå bilen bakken. Right. Han er livsfarlig. Left side. Still there. Clear left. Well done, Thomas. Good start. Nydelig start. Takk. Nå har du en luke bak deg. Det gikk bra. So far so good. Du kommer nok til å kjøre forbi den røde bilen her. Det er lov å håpe. Thank you.
On your right. Hold your line. Still there. I like it. Hold your line. Clear right. Come on, Thomas. Good stuff. Keep it coming. The gap ahead is now 1-1. B13. Making moves and making them stick. Rush, nylig. Yep. Ja da. Du så den. Ja. Og så kjente jeg at jeg var på bremsen litt grann, i svingen der, så han ble litt loose i bakenden, men det gikk bra da. That's your fastest lap. Tror det en annen som kommer til å få en slowdown, eller ikke slowdown, men i hvert fall off-track i den kinken der, altså. Ja. Du må passe på å ikke kutte den for mye, for da får du skade på bilen også. Jeg vet. Det ikke noe farlig skade, men i VR så klarer jeg ikke å se over panseret til slutt. Du klarer han der i neste sving. Få se om han blokker da. Nydelig. On your right. Clear right. Good work, mate. Keep it up. Han var frekk, but I like it. Eller, frekk og frekk, han var helt lovlig da. Ja da, vi bare ga han en liten, vise oss litt fram der, og så sklei vi på innsiden. Da vi vel i topp 10 da, ja. Der vi skal være, der vi hører hjemme. Yes. Jeg ser folk gjøre den dumme feil med at den bremser for sent. Du tjener jo masse tid i innbremsingen, men den blir jo frakjørt med en gang etterpå. Ja da. Nei, det er jo hodet kaldt da, fordi som regel det du har en tendens til å gjøre, fordi det ser ut som du tar innpå, er jo å bremse sent da. Ok, Thomas. Hold your nerve, just keep it smooth. No mistakes. He's faster than you, into the Andretti hairpin, V10. That lap time was 122.14. Så skal han bak deg nå, han overkjører som fy. Han kommer til å poke dekka sine. Det liker vi. Han skal bare holde posisjonen din og sørge for å kjøre fra han skal bak deg.
Ja, du har bare én bak deg nå. Står det en I pit som vi tok igjen nå, tror jeg? Time was at 122.00. Sector 1 is 0.34 off the pace. Han var grå I hvert fall. Ja, du på 9. plass nå. Nice. Very good. Sector 1 is 0.43 off the pace. The gap in front is now 1.7. Blir den gruppa foran der noe tightere, kanskje, eller? De fire bilene som ligger foran han, rett foran oss? Det ligger to biler foran han, som I en pack, og så ligger det Nei, to biler foran han. Ok, så det to packs rett foran deg nå. De I den andre høyre svingen her nå. Eller, nå det en pack på fire. Liten off-track. Det null stress. Jeg har 4,96 SR nå. Der ja. Yellow flag. Caution. Stay high, stay high. There's an incident in turn 5. Det liker vi. Eighth place. Det fortalte et lite fun fact. Ja. Wiseman kjører bare cirka 0,3 kjappere per runde.
var bra. Han kjører en 21.6 som beste tid. Den beste tida i sesjonen er 21.37. Ja, den matcher vi ikke helt. Men jeg synes jeg ser han Tyson Meyer foran her. Er ikke det han Quirkitized, eller hva han heter for noe? Det kan godt være, får vi se. Det er Bye Spice Baby, da. Det kan hete Bice. Bice litt rann. Ja. Jeg er ganske sikker på at det er han kompisen fra Twitch som heter Quirky Desires, eller hva han heter for noe. Ja, han som kjørte på Grip TV. Ja. Han er jo mental case, stakkar da. Ja. Ja, han er litt småaggressiv. Kjører jo bra da, for all del, men av og til så sitter han og leser chatten, og så følger han ikke helt med, altså. Han er på mange av de iRacing fail Twitch streamers greiene. Ja. Ikke bare fordi han gjør feil, men fordi han havner i situasjoner som ikke er hans egen feil, og par sånne andre hysteriske ting. Ja. Det eneste folk jeg kjenner derfor, det må være han Jimmy Broadbent. Ja, du har jo han, og så har du Matt Malone og Nicky Team og ja. Og Matt Malone har jeg kjørt mot. Så var jeg spotteren til Jimmy en gang, på Laguna og alle ting. Såpass? Nei, han Jimmy var en kul type. Han krasjede opp innan meg da, men ja, man er festlig han da. Ja, artig stream. Jeg kjørte med han i 2013. Ok. Da kjørte han og arrangerte mesterskapet i Richard Burns Rally. Åja, stemmer det. Og så plutselig så kom det en norsk fyr som han lurte hvorfor kjørte så fort. Så var det brått meg. Jeg har delt videoen på Disney. Ja, jeg har sett den. Så ble jeg kjent med han. Nå har jeg ikke snakket om så mye det siste da, for nå er han jo populær. Da har han liksom glemt de små som gjorde den stor. Ja. That last lap was a 122.68. Ja, jeg ble veldig glad i Endurance. Ja.
Men det er jo veldig bra det han har fått til, da. Ja, det er helt utrolig. Men det viser jo bare at hvis du har rette innstillinger og stå på vilje, og du har en likandes personlighet, eller trenger for så vidt ikke å være så likandes heller, men at du toucher ved en nerve som gjør at folk blir interessert, i hvert fall, og engasjerte, så kommer du langt med det. Ja, absolutt. Jeg har mast på han i 4 år om å danne rallymesterskapet, men det har ikke skjedd. Nei. Han arrangerte noe dirt rally kom ut, men etter det så har jeg ikke kjørt så mye. Han kjører jo aldri sånne småserier som det her, eller? Han kjører jo egentlig bare noen 12-timers løp og sånn opp, IRC. Ja, han kjører jo den... Han har jo kjørt noen av de... IMSA-løpene, vet du? Ja. Ja, det kan godt være. Han er jo superfan av den hybrid, altså den LMP1-bilen. Ja. Ja, den er kul. Og pass på. Det er varmt inne da vi har headsetet mitt i dag. Men det er varmt her også. Liten glipp. Det må være lov. Det er lov. Det ser ut som du bruker mindre fuel enn normalt på en bane, da. Så bra. Vi får se om det holder over en time. Fuel saving Granville. Yes. Fuel tech, for å begynne å seke. Is 0.6 off the pace. Skal vi prøve å dobbeltsynte dekket da, bare for morreskyld? Nei! Det tror jeg ikke! Nei, det har vært noe fint å prøve. Ja, men det biter deg så jævlig ræva hvis du merker... Hvis du merker at det ikke var rett i taktikken, så... Oh no, Thomas! Track limits, come on! Ja, da sliter du. Dette har brått veldig mye på det. Og så er det potensielt... ...veldig farlig, ja. Thank you.
Et rolig løp. Skjedde ikke så fryktelig mye. Det er greit på en måte også det da. Ja. Vet du hvilken bane som ble kjørt i Barsekjøp neste uke? Nei. Det har jeg ikke sett på. Man begynner å kjøre litt mer Porsche, føler jeg. Ja, den banen som er denne uka kjører jeg nesten aldri på da. Selv om banen er artig den, men jeg har jo så fryktelig lite trening på den, vet du. Nei, jeg har ikke banen, så. Ja, da blir det jo vanskelig. Nei! Jeg fikk skade på bilen. Der kom panseret en liten tur opp. Men det har ikke noe å si på downforce da. Nei. Det banker de kanskje ned igjen i løpet av dekkskift også. Ja, det virker som det noen optional repairs som blir tatt under dekkskift og andre ikke. Det var en særdeles usexy måte å gjøre det på, da. Ja. Faen, kommer helt ut av rytmen igjen, nå. Watch the track limits. We'll get a penalty if we don't. Nå er han rett opp på bakfangeren min igjen. Ja. Nå trenger vi ikke flere av de. Nei. There's an incident in turn 5. We think it might be Sims. Thank you.
Noe bedre runde i hvert fall. Den ligger han på fuel. Nei, det ser ikke noe dårlig ut igjen. Nå har vi kjørt på halvveis, og du har 5-3-1. Sektor 1 er 0.31 off the pace. Sektor 2 er 0.38 off the pace. Vi har 10 off the pace, sektor 3. Vi har en time med det dårlig. Bra. Da fikk jeg en sånn hvor vi er, bare hopper en meter opp i lufta, for ingen grunn. Deilig. Skøtte litt. Det er en fin. Thomas, you've used half your fuel. Natta, Isabella. Jeg får kita en nattanus akkurat nå. Jeg kommer opp etterpå. Ok. Natta da. Den var veldig bra. Likte den. The gap behind is now 1.1 seconds. Det er veldig bra akkurat nå. Stabilt. Absolutt. Mm-hmm.
That lap was a 122.16. That's good consistency, keep it up. Folk er foran oss. That was a 122.56. Incident in turn 6. Gud. Vi har mer enn nok fuel. Så bra. You're pulling away from the guy behind. The gap's now 2.2. Lite tilbud som vi takket pent nei til. Ikke interessert, sa vi. Thank you.
On your right. Clear right. Sector 3 is not my date. Off the pace. Ser det som vi har en blink til foran oss? Ja, så litt sånn ut. Left. Hold your line. Clear left. Og på siden, det gikk vel så bra som man kunne forvente. Synes du var greie med oss begge to, ja? Ja. Prosit! Det er 16 minutter igjen, du har 16 runder til med fuel. Det kommer til å gå langt over. Da kan jeg faktisk fylle mindre fuel på siste sint. Ja. Det blir et kort siste stint her i dag. Om vi bare være nøye med at vi treffer på fuelmengden. Ja. Også en måte å gjøre det på. Crewshipet sier at du har ett sekund bak sektortiden i siste sektor. Å? Ja, du kjører nesten identisk til lederen i de to første sektorene. Ta på noen jævlig corkscrew da, kanskje? Ja. Jeg bremset for sent ved corkscrew, fant jeg ut. Så lå jeg for langt til venstre. Ja. Cruise-shiften sier at det ligger 0,035 bak i 60 eller noe sånt.
Og han sluttet å prate med meg, så... Vi er ikke kompiser lenger. Car right. Still there, clear right. Yeah, yeah. Okay, very nice. That one was at 123.00. That's good consistency, keep it up. Akkurat som det lyna i headsetet mitt. Jeg lurer på om iRacing har lurt inn noe værpatch. Lynnerslag. Ja. Oi, var det en crash bak det? Jeg tenker. Hørte det ut som det. The gap behind has increased to 3.7. You've just done a 122.57. Enda en crash. Oi, oi, oi. The gap in front is now 6.8. Plutselig så ramler de litt bak på de bak. Ja. Minutter enn av timen, og du har 11 runder hjemme fjul. Blir ikke bedre. Har du mutet chatten? Nei, har den kuttet ut igjen da? Jeg hørte bare Karma is a bitch. Hva? Det var han som krasjet i Andretti, tenker jeg. Nei, jeg har ikke mutet han, men jeg hører ikke noe. Ja. Eller ikke som jeg vet om i hvert fall. Nei. Ja, det var 9. plassen som krasjet ut. Ok. Your last lap time was at 123.04. Er det de tre som ligger fra nå? De fighter. Hold your line. Lapper bilene. Clear right.
fikser du fuel og... You've just done a 22.8. Opp til det ferdig med nå. Sånn. Da det ordnet. Nice. Nå 10 runder hjemme fuel. Do it. Time was at 123.00. Sector 3 is. Right side. Clear right. Cup times are pretty consistent. Temperature's decreasing. It's now 39 Celsius.
clear left. Clear on the left. Keep it within the track limits. Okay, Thomas, you're in the sky in. The gap's now 4.5. Right side. Clear right. Fordi runde så kjørte jeg forbi en backmarker, og han holdt på å bremse seg inn i ræva på meg en i T1 da. Eller, det jo ikke T1 egentlig, det T2, men en Andretti hairpin da. Ja. Gikk greit. Ja da. Vi overlevde, og så det jo bare på den siste runden, så det to biler som har blitt diska, eller to førere som har blitt diska. The gap behind is now 3.8. On your left. Clear left. Tok den der, jeg. Ligger han med fuel? Fire runder igjen. Så det blir jo tre runder da. Ja. B7. Nei, det er jo en bane med masse coasting, ikke sant? Så det er derfor vi sparer så mye. Ja. Bare faen og sånn! Oh, Thomas! Track limits, come on! Bare ligge og vente og gå på gassen. Begynner den å bli løs i ræva. Ja, da. Her er det mer jeg som bare fucker opp. That's 5 minutes of fuel left. Så lenge du holder deg under 10 off-tracks, så går det greit. Du vet jo hvordan jeg er. Oh yeah! Jeg gjør to off-tracks på første runde, og så er det stilt. Bare får du varm i trøya. Ja. Ok, du er på 7. plass. Ja, han lederen i stad gikk jo i pit, så. Ja, ok.
rolig. Ja, du tar igjen Blanchard noe voldsomt nå. Ja, den går i pit nå. Nei, den som gikk i pit i hvert fall. Ja, det han Blanchard pitter ikke, men han skulle veldig trekk nå. Da det nok fuel saving. Ja. Ønsker du på at man kan klare seg med to stopper, men det kan jo ikke gå an det. Og så ligger han tidsmessig. Eller 1 time og 57 minutter igjen. Ja, men så mange runder klarer du ikke å spare, tror jeg. Nå har du nøyaktig 2 runder igjen med fuel. Så blir det vel en runde her og en til, så er det i pit, tenker jeg. Ja, satser på det. Jeg får si fra hva jeg har når jeg kommer. Begynner å nærme meg pit entrance. Ja. igjen nå. 1,5. Da går det en runde til. Ja. Da 3,5 liter igjen. En bil som ryker i hvert fall. We're running on fumes, mate. Coming to the pits at the end of this lap. Box this lap. You've just done it on 22.80. Nå skal jeg gjøre meg klar. Yes. Skal jeg ut og få litt off-track selv. Oh, yes. 2 liters remaining. That's a new fastest lap for Lockwood on 21.06. 21.06 er beste gang. The gap behind is now 5.0 seconds. Mm-hmm. Boks, boks, boks! Boks, boks. Ta det rolig inn i boksen, du. Watch your speed limit in the pits. Hvor er stallen vår enda? Godt spørsmål. Jeg har ikke kjørt forbi den alt, eller? Nei, der er den. Ja, det har tatt seg ut. Faen, det var ikke bare å treffe den. Sekunder i optional repairs. Ja, bare la han ta det. Altså, vi taper jo ikke noe tid, så bare la han ta det. Det han tar under dekkskiftet, og så lar vi resten være. Ja. Ja, ja, nei, men det var jo morsomt. Det var innenfor det. Veldig morsomt, altså. Allez, go, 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 go! Har du sjekket at du har pitlimiter-knappen på riktig plass nå? Yes. Watch your mirrors, there's a car approaching, E19.
Veldig bra. Da har vi jo gått inn i time nummer to i løpet. Siste stintet blir jo ikke noe mer enn 40 minutter, cirka det da. Rundt der. Åh, det er jo vant å kjøre med ny brems. Er den hard? Ja, den er veldig hard. Men den er også så mye mer behagelig for den bilen her. Bra, det får du litt, litt workout. Fikk en fiksa den bulken på panser, eller har du fortsatt litt opp på høyre siden? Det er litt rann. Men den er på riktig sted, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Hadde vært verre på venstre siden, egentlig. Eller hvis han var høyere. Ja. Nå har du... Men problemet er at den pedalinputten er på feil sted. Sorry, det var ikke meningen. Den pedalinputten er litt oppe i vinduet, så jeg ser litt dårlig på høyre side i coreskolen. Clear left. Ja, ok. On your left. Clear left. Jeg håper å si, nå hadde du det kaklet foran deg, men heldigvis gikk jo tre av de i depot, altså. Ja. Tenker jeg vi gikk opp noen posisjoner også. Oi, det var så god bremser, ja. Denne bremsepedalen nå er så mye mer følsom, så jeg kan være så vidt bare ta på den for å få nok brems i den svingen. Sparer masse tid, vet du. Ja. Før så var det jo at det var, har jeg nok trykk nå? Det var bare Carl Fredrik for det siden, bare putte fingeren i været og bare, ja, er det nok? Og gjette. Ja, det nytter ikke. Får vi se om han foran oss er reell fight for posisjon eller om han skal i depot da. Han skulle i hvert fall ikke i depot nå. Tok vi masse plasser. Nå er vi på P9. Ja. Nei, det var tull. P11 er vi på. Ja, P10 blir det da, for han foran det er P9. To sekunder, bare muter deg bitt litt. Prøve å få kona til å komme med litt drikkevarer. Ja. Left side, clear left. Left side, clear left. The car behind's pitting. 1:22.8. B11, you've just done a 22.83. Bakken, lander litt inn i motbakken, kort av flagget, og så...
behind is now 4.7 seconds. P8, sector 3 is a second off the pace. Right. Clear right. Clear on the right. That car's a lap down. Lurer på om ikke hun har gått og lagt seg eller et eller annet. Jeg fikk I hvert fall ikke noe kontakt, så da får vi sitte her og tørste. Jeg har store problemer med å kjøre forbi de leppa av bilene her. De prøver å ta meg ut. Bare å skvise seg inn. Han røde Mercedes som kjørte bak meg, han breaktestet meg flere ganger. Play right. Kult da. Så jeg måtte blinke på han til slutt, og da slapp han meg forbi på langstrekka her. Ja. Det var to ganger hvor han nesten fått meg ut, for han nekta å gå til side. Men jeg kan jo på en måte forstå det, siden han var I en fight med en annen. Ja, men allikevel. Jeg ligger jo på 22,7 da. Ja, så det 0,2 bak deg, ish. Funker fint, da. Ja. There's an incident in righty curve. Oi, det ble en bra rundetid. Den må du sjekke. Ligger du godt an? Ja. Ja, 22 blank. Veldig bra. Veldig bra. Keep it going. Han som ligger bak meg nå kjører egentlig kjappere rundetider enn meg. The gap behind is now 1.3. Han Calvin.
8th place. That lap was a 22.15. Sector 1 is 0.30 off the pace. Sector 2 is 0.05 off the pace. Sector 3 is 0.6 off the pace. Jeg tror ikke jeg klarer å ta igjen syvendeplassen nå. Er vi tilbake? Ikke ennå. Da må vi en tur i Discord også. Da tenker jeg vi tilbake. Ja. Very good, very good. Ja, den hadde kuka igjen, så jeg måtte disable mikken og enable den igjen, og så bytte i Discord igjen. Jeg vet ikke hvorfor det skjer, men det... Så lenge jeg vet hvordan jeg får løst det nå, og jeg ikke sitter i bilen og kjører mens det skjer, så går det jo greit. Oi, sånn! The stewards have warned us for cutting the track. Keep it between the white lines. Left side. Litt utenfor banen. The track temperature is falling, and it's now 37 Celsius. Ja, det er bra dette. Bra tempo. Sliding a little bit. Bruker første gir. Mr. Drifter. Ja, det er kallenavnet mitt. Jeg føler at den bilen her er litt... interessant med race fuel, for han er litt dårlig bremsedistanse på den innimellom. There's an incident in Corkscrew. Incident i Corkscrew? Hadde jo vært lov å håpe at det var... en av de foran oss, men det ser ikke sånn ut. Ja. Vi har i hvert fall kjørt oss opp fra 15. til 8. så det er ikke bare dårlig det. Neida! Det var close, mister. Men close, det holder lenge, det. Jeg har fortsatt en hel bråta med off-tracks å gå på før du har tatt igjen meg. Ja. Det var for tidlig. Kallet navnet mitt er Mr. Off-Track King. King of the Off-Tracks. Off-Track Master. Bra at du ikke kjører Pro-license, da. Ja, det hadde jo gått rett i dass. Men selv på det løpet vi kjørte sist, så gainet jeg safety rating, da. Eller om jeg hadde... Ja, det er fordi det er såpass langt løp. Ja, jeg vet. Jeg husker ikke hvor mange det ble etter slutt, om det ble 10 eller 11 eller 12 eller hva det ble for noe. The gap behind is now 1.7 seconds. Nei, jeg hadde vel 9, og så hadde du 2, tror jeg. Så vi hadde 11 totalt.
Et eller annet sånt. Men jeg kjører det fra 9. plass nå. Det good. Life is good. Hadde jeg bare hatt litt brus igjen, så hadde alt vært perfekt. Jeg kjøpte meg cola i går. Vi var en tur i Sverige i sted, og kjøpte... Det er jo 30 spenn, altså 29,95 svenske. Plus pant da, selvfølgelig. For en 4-pack som du... Som du betaler... Hva er det? 99 kroner eller noe sånt for her hjemme. Til vanlig. Ja. Det er jo helt insane, men så var det maks 3 da. Så jeg fikk ikke kjøpt mer enn 3-4 pakker. Ja, på jobben nå så selger vi jo 3 sånne 1,75 liter, sånne uten sukker da, med 10,69 kroner. Ja. Ja, det er ikke galt. Og det er faktisk på en bensinstasjon og alle ting. Det er jo helt vilt. Hæ? Ja, det er jo... Ja, det var 6 kroner, ja. Det var ikke meg du snakket til, nei. Nei. Han er... Kjører han Assetto Corsa i dag også, eller? Nei, han skal på jobb snart. Ah, ok. Du skal på jobb nå? Ja. Ja, for å kose deg, for... Er det siste nattvakt da? Deilig. Oh yeah. Nei, det er ordentlig mannehule, gitt. 2 racing-rigger og gaming-PC-er, hele fakta. Det er sånn det skal være. Åh, fy faen! Han der er ikke god. Nei, jeg tørte ikke å bremse så mye der, så jeg satset på å bare skjute svingen i stedet for. Faen, har han gassa på? Han bak oss nå, eller? Han er kjører fortere enn meg, egentlig. Nei, men jeg tenker på han på 9. plassen, ja. Nå er han plutselig bare 3 sekunder bak. Det er på grunn av at jeg kjører dårlig. Nå må du kjøre bedre! Jeg må slutte å snakke og kjøre. Kanskje du skal kjøre og snakke? Kanskje det funker bedre? Se, det er noe tatt halv sekund bare i den svingen der. Han har ikke begynt å blinke på deg nå, han kollegaen bak, eller? Nei. Det gjør vi. Ha det bra. That was at 22.46. Sectors 1 and 3 are 0.5 off the pace. Sector 2 is 0.37 off the pace. Sånn, så lenge jeg konser, da går det bedre. Heinz has been disqualified. En til som ble diska. Nice. Ja. Tiger er 200 par allerede i dag. Fy faen. Oi, hva skjedde nå? Der ja. 200 par allerede i dag. Dette er jo helt... helt rått. Tiger is on the move. Følger kanskje ikke så mye med på golf, men... Nei, jeg følger ikke så mye med på eget. De... Det skulle du helt klart ha gjort. Minigolf er gøy. Au, au. Ja, det går. Shit, Thomas. Track limits, come on. Her han, hva er det du driver med? Clear left. Han er jo... Oi. Han er helt mongolid. Men Tigeren er jo på hull 10 allerede, da. Hva gjør du? Hva er logikken din? Kjør! Du gjør at jeg tapper masse tid her. Så når jeg gir deg litt space, så kan du kjøre så fort du vil. Hvor er musa mi? Hvor er musa mi? Der er den.
Ja, han dive-bomba ut av en annen verden. Ja, jeg så det. Nytt gang, let's catch it. Tid til følgeste Patrick bak meg. Det nytte jeg ikke. Nå blir jo leppa da. Ja. Passer bra det. Kan det umulig være... Jeg tror ikke det kan være på at de har kjørt fort. Det må jo være noen pit strategy eller annet. Hvem er Julian Arbault? Arbault? Brian Thanks. Lockwood? Thanks, skriver han til oss. Er det teamkompisen til han... Calvin, tror du? Er det nummer 19? Det er nummer 19. Det er Team Simracing Red. Expand. 19. Ja da. Ja, jeg vet ikke om det var... Jeg vet ikke om det var sarkastisk, eller om han faktisk takka, men han skrev thanks til oss, han teamkompisen til han som kjører foran da. Ja. Now, when I have the fogging car, make a seat. Ok. Kjører dessverre fort begge de to bak deg nå, Patrick og David. Og selvfølgelig Brian da, men han... Nå som jeg sliter med understyring også, hoho! Nå slutter å slite med det. Nå skal jeg kjøre revet av meg nå. Jeg klarer jo den 21. runde nå snart. Så lenge jeg får begynt å svinge inn! Kom igjen da! Her for eksempel. Er det den svingen her også? Sliter veldig. Ja. Men du ser nå, nå kjører jeg, så lenge jeg konser, så klarer jeg å kjøre fra den. Nå må du konse hele tiden. Fastest lap for Lockwood, 120.89. Ja. 1.28 er den beste rundt i nå. Ja. Så det slår jeg ikke. Han gasser fælt, han Lockwood bak der. Ja. Det var lag i VR. Det er alltid like morsomt, det. Åh, svingen av, kom inn av. Hvorfor er den så understyrt? Hva er temperaturen nå? Den er... 36. Så det har vært varmere enn det er nå, i hvert fall. Åja. Sektor 3 er 0.6. Jeg fikk beskjed om at the temperature is falling off. It's now 39 degrees. Det er derfor jeg kjører fortere enn jeg nå. Nå kjørte jeg en 21.8. Veldig bra. Veldig bra. There's an incident in turn 5. Er det nede på rundt 20 grader til jeg skal kjøre, da blir det veldig bra forhold. Da kan jeg gå hjem og legge meg. Nå skal vi se. Laps. Ja, jeg har fortsatt... Jeg kjørte en 1.21.888 på runde 4, så det er ikke så langt unna. Det er bra. Jeg er bare... et hundredel unna. Er ikke det engang? 5000 deler?
Was it on the dog? Bit tough. He's reading you in. The gap's now 0.9. He's quicker than you into the corkscrew. Ja, vi kan jo fort og gærlig se hva slags tider han kjører. Men nå skal vi se. Han kjører tydeligvis alene. Så han tror jeg du kan se bort ifra. Nå skal vi se hva slags rundetid han kjører da. 1.21.3.19 kjørte han på siste runden. Så denne blikkboksen hans med fire ringer, den går går bra. Nå satt vi en 1.21.6. Behind has just done a 121.09. Right side, clear right. Men han kjørte 1.21.09 da, så ja. Godt forsøk, prøv igjen. Neida, men det er veldig bra rundetid for all del. Keep it going. Don't let this guy distract you. Jeg tror jeg kan tjene mye tid på å slippe ham forbi faktisk, så jeg kan holde vekk Patrick. Ja, prøv å enten ta det opp mot corkscrew eller på langsida. Da blir det langsida. Oh, oi, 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 oi. Er det den vi skal unngå å treffe? On your left. Eller i siste svingen. Slapp av. Ja, vi er. Jeg ser den. Ja. Nei, det var ikke det. Jeg bare tenkte at da ble det siste svingen og ikke langsida. Sector 2 is 2/10 off the pace. You're second down in sector 3. Shit, Thomas. Come on, mate. Defend your position. The guy in front is off. Nå er det jo han, Brian Lockwood, som ligger som neste rett bak da. Er det bare å dulte bort til han nå? Denne er en posisjon. Ja, men jeg tror vi tjener den posisjonen her tilbake igjen også. Ja. Holmes has just been disqualified. En til som har blitt diska. Det er greit at jeg hadde sett for meg at det ble noen off-tracks og noen, men at så mange skulle bli diska, det er vel fjerde vi har hørt om til nå, er det ikke det? Jo. Nå driver han der jøken. Nei, det var ikke han, nei. Jeg mener jeg har vært bort på han der med de italienske stripene tidligere. Og kanskje. Blue flag. Hvorfor gjør de sånn? Jeg vet ikke. Nå kommer jo han, Brian Lockwood, bak deg altså. Ja. Bare slipp den her på langsida her, tenker jeg. Så er vi ferdig med det. The actor, Toph, in front is now 0.48, on the flag of V8. Come on, mate, get your ass in gear. We can do better than this. Car left. Okay. Hold your line, clear left. Your last lap time. Nei. Left side, ikke forbi han. Clear left. Han tar vi igjen. Ja, han blir skviset ut av han. Backmarkeren han nå. Eller ikke. Jeg hadde faktisk null anelse at Patrick kom der. Ah, sorry, jeg skulle ha sagt ifra. Så derfor jeg var veldig snill. On your right. Hold your line. Hold your line, play right. Det går seg til. Det er noe dummeste jeg har sett. Ja, helt idiotisk. Jeg skjønner ikke at sånne folk får lov å kjøre i The gap
behind is now 1.9 seconds. We've just had a warning for cutting the track. Kjører de løpet her? Nei, nå skal jeg try hard her. Nå. Men ikke try too hard, da. Stopp. I got this. You got this, man. 35. Går nedover og nedover. Det der var dumt. Ja, litt leit. Right side, clear right. Hang you on him like a clegg. Yes. New fastest lap for Lockwood on 20.68. Like P9. Bra runde. Åh, kom igjen, så klarer jeg svinget. Jeg er så glad for at jeg har en følelse om brems. Jeg kan gjøre sånne små justeringer, sånn som det der. Nydelig. Han der er egentlig ikke noe match for meg, men jeg må bare konse. You're gaining on this guy. The gap's now 0.8. He's slower than us into the Andretti hairpin. Kom igjen, jeg får godt spor her nå, kom igjen, kom igjen. Yes. Veldig bra. Han bremser veldig tidlig, ja. Det er det som gjør at den kjører så tregt. Det er vel en 21-runde det også? Ja da. Nice. Jeg tror jeg tar litt feil linje inn i Hornholm. Jeg tar den MX5-linja mi. Ja. Så jeg går veldig tight inn. Jeg tar igjen David også, jo. Veldig bra. Men Ralf, ja, han ligger noenlunde samme tida bak. Ja, han har ikke... Det er samme tempo som oss omtrent. What to do? Ja, det var det da. Jeg tror ikke Corkscrew er... Er ikke det beste alternativet. Nei. Men får du en sjanse, så er det jo bare å... Ta den. Nå er det Carpe Diem. Så, men jeg føler jo at det er litt for lenge igjen enda til å dra den moven. Ja. You've just done a 22.50. Ok, du gjør det, ja. Ok. Hvorfor la du deg inn der, da?
Det vet jeg ikke. Den var litt sketchy. Det er helt legitimt, men hvis du vil dø, så er det en måte å gjøre det på det også. Redd for å slippe deg forbi, da. Jeg skal syke den ut, ja. Det er eneste måten, tror jeg. Ja. Track temperature is decreasing. It's now 34 Celsius. 34. Oi, der slapp bakdekken. Er det bare å ta det bitte litt grann easy. Få ned tempen igjen, og så gønne på. Oh, Thomas. Track limits. Come on. En liten track-off. Det måtte til. Dette er ultimate muligheten til å ta den igjen. Se på dette. Det er så sørgelig godt. Hva er det for noe? Nei. Da ble det kontakt. Det ble det kontakt, men det ble vel ikke noe... Det er vel litt grann skade på bilen, men det er ikke... Nei, det var ikke mye det der. Men jeg tror den... Den skaden jeg ser nå, det er på... På andre siden, så det er vel kanskje fra der vi har treffet curbsen. Ja. Men det var ikke min feil, det var egentlig ikke hans feil, eller han spant ut. Mm. Det var en helt vanlig racing incident. Jupp. Nå var jeg litt sur, men jeg trodde han skulle gi meg nok plass. Sector 1 is 0.6 off the pace. Sector 2 is 2/10 off the pace. Sector 3 is 0.37 off the pace. Men jeg har noen problemer med downforce. Åh? Ja, jeg taper sånn typ 0,1 i hver sving nå. Det er ikke bra. Men jeg kjører fra han Ralf uansett, så... Ja. Kan det hende det er et av de diveplanesa som er blitt bøyd uten at du ser det på... På kamera, holdt jeg på å si. Ikke kamera, men... Ja. Han har kommet seg videre, han som var treig foran her. Var ikke det en slowdown på han foran da, tror du? Jeg vet ikke. Han kutta noe veldig, synes jeg.
about it. Car left. Clear left. We are on the left. Prøver han å blokke, er det han gjør? The gap in front is now 1.6. Da gjør vi sånn. Nei, han foran kjørte jo banen. Ja. Det ble off-track. Oi. Hvor må du på svingen, gutt? Hæ? Blir du stresset at jeg ligger her? All right. Play right. Men han vil ikke slippe meg forbi, da. Nei. Your lap time was 1:22.61. Good consistency. Keep them coming. Gjorde han ikke i stad? Kanskje han sliter litt med dekka? Dobbelstinta, kanskje? Hvor mange runder har jeg igjen? 18. Ja, ok. Så 17 i praksis, da. Når du kommer til linja. Vi er på 1 time og 10 minutter igjen nå, så. Yellow flag. Watch out. There's an incident. Ja, han begynner å kjøre inn. Det var Lockwood som snurret, faktisk. Okay, Thomas. You need to pass this track. You're losing too much time. That lap time was 1:21.95. Oi. Det er jo ikke noen poeng for han å begynne å pushe lederen av løpet på den måten. Det må han vel skjønne. Det er klart, nå mister han jo ganske mye av ledelsen sin, han Lockwood, da. Ja. Det er ikke like tøyt som det var på Sebring, men da var det vel bare under halv sekunde mellom de på de siste par rundene. Ja. Nå bremser han tidlig. Nå er helt sinnssykt god til han bremser. Ja. Men den bilen her er ikke helt egnet til å bremse sent med lenger nå, eller så. Nei, pass på ikke overkjøre noe nevneverdig. Jeg ser han flytte litt med dekka ut av svingen her. En 21.9 runde igjen, så det er bra. Jeg kan ikke gå noe tightere! Åh, kan du ikke bare slippe meg forbi? Ok, tredje gridet var håpløst. Mikael Balloni.
Kanskje han er redningen min da? The gap in front is now 0.7. Oi, oi, oi! Snakk om å bomme. Det var sånn jeg gjorde i kvalik, på kvalik-runden. Så stenger du gapet akkurat der? Å nei! Vi er forbi. Åh, bakken kommer ut. Skal se, han er 0,6 bak, ja. Han er forbi. Was at 22.30. Left side, clear left. Blue flag. Ja, bra. Han blinket med lysa, så da skjønte jeg det. Jeg elsker folk som bruker blinklys. Jeg må nok si man har tapt på han foran meg nå. Han må bare få bilen i mål. Han er helt håpløs å kjøre nå. The leader, Lockwood, is pitting. Oi! Hvorfor bremste han så bra det? Jeg skjønner ikke altså. Han er en som er i pit. Ok. Det var snilt. Syns det? Ja, han der deler kort også, ja. Han som kjefta så mye i det første løpet vi kjørte sammen. Jipp. Han har ikke gjort det så bra. Nei, ligger jo ikke best an. Det kan vi være enige om. Han kjørte ikke så bra på Sebring, jeg husker. The gap ahead is now 1.6. Åh, brems. Åh. Jeg kjenner det best i denne svingen her. At bilen ikke er helt up to date. Andreplassen er i pit.
Yep. Sector 1 is 0.5 off the base. Ja, det är 2/10 off the base. Sector 2. Sector 3 is 0.6 off the base. Nej, och fortsatt han Jerome Haag som ligger föran här. Nu arvar första platsen han då. Ja. Fjärde platsen ligger bak oss ju. Som vi har säkert pitta han då. Ja, det är han han kollegan som leda som har bytt över till bytta förare. Lockwood som har bytt ja. Till Kane Halliburton. Ja, nå kan jeg bremse mye senere. Kan det hende at dekka bare hadde gått litt varme da? Ja, jeg kan ha noe med temperaturen på banen gjør også. That lap time was 22.58. Nå er det nede i 33 da, så det burde jo ikke ha noe... Ikke det han vi nettopp kjørte forbi da? Han som kom ut der? Nei. Nei, det er bare synslig... Bilen så klisslik ut, men det kan jo være samme time, da. Det kan være. Nei, det er ikke det heller. Da... Jo, vent da, 22. Nei. Se på helt feil ting, da. 88 og 169. 88 og 169. Nei. Nei, da vet jeg ikke. On your right. Clear right. Bra. The gap ahead is now 2.3. Last lap time was at 22.45. 10 runder igjen nå. Åh, han brød så tidlig. Hadde jeg ikke hatt ABS der nå, så hadde jeg kjørt rett igjen. Vi har tydelig, altså jeg vet ikke når, altså når eller mulig at jeg, den har vært der hele siden i stad, uten at jeg har lagt merke til det, men nå ser jo faktisk deler av fordekket på høyre siden. Du ser skjermen er bulka inn liksom, så det kan godt hende at det er årsaken til understyringen. Ja. Men vi har jo ikke vært borte med noen av den, den siden av bilen da, for den bilen som touchet oss, det var jo på andre siden. Ja. Åh, klapper så mye tid jeg fikk igjen. Gaps now, 4.9 seconds. He's faster than you entering turn 11. That was 124.48. Ja. Det er smooth da. Smooth, smooth, smooth. Oi, nå ligger jeg på beste tida mi. Det er smooth. Det er smooth. Så en bra exit her nå. Så ligger jeg en tiendedel foran. Det er super smooth. Så nailer vi den her. Så ligger jeg enda mye foran. Kjører 1.20 blankt du nå straks. Ja, brått. 19.
Ja. Tatt inn han foran med ett sekund, da. Rått. Å, kom inn, da. Thomas, come on, track limits. Litt grådig, kanskje? Ja. Du så jeg slet med turn in der, så bare, ja, nå går det sikkert fint, og så hadde jeg alt for mye grep. Ja. Sånn skjer. Da er det bare å prøve igjen. Ja, jeg, på noen måter synes jeg at jeg kjører bedre da, men andre måter så går det til helvete. For å si det sånn, du leder på meg med off-tracks nå, eller incidents, i og med at du fikk en 4x også med... Når du touchet den ene der, så ligger ja. Du... Ja, nå ligger du to foran meg, faktisk. Så kommer Kane bak meg. Yeah. Han regnet vi jo egentlig med ville ta oss igjen. Mhm. Men da antar jeg at dette her er toppsplitten. Ja, jeg mistenker det. Minutter hjemme fjul, ja. That last light was at 22.37. Sorry. Jeg knocka til mikken, hvis du... Jeg hørte ikke engang. Ja, det er bra. Det er så god demping i natt, da. Ja, Discord har bra demping også. The track temperature is falling. It's now 32 Celsius. 700 igjen. Inklusiv den her. Bilen må dra sin svingen. Mm-hmm. Uvant at jeg plutselig har mer grep. The gap behind has now decreased to 2.0 seconds. That lap was a 21.92. Sector 1 is 0.48 off the face. En 27 igjen, ja, det er en... Mm. Bra runder nå.
8. Null stress. That was a little bit of a moment. Oh yes. Null stress. Det er bra det. Jeg lå litt for langt på høyre siden vår. Tenkte at da kan jeg tjene inn litt rann tid, men det kan jeg dritte i. Du kan tjene tid, men du kan også tape noe jævlig med tid hvis du går enda mer rundt enn det du gjorde der. Ja. Her er 4 runder igjen. Ja. Søren at jeg slapp forbi han Patrik i stad. Irriterer meg. Jeg så han ikke heller, vet du. Tenkte jeg skulle være stille og slippe forbi lederne, så plutselig bare, haha, fuck you. Han sneik seg forbi. Hvor mange runder igjen med fuel? 3 når du kommer til linja nå. Ok. Det var jo de som ledet i sted. Ser ut som han har fått en liten mistenker at når de snurret her i sted, så tok han og planta nesa i veggen etter siste svingen. Ja. Ja, faen, det var det da. The gap behind is now 1.0. Hva da? Fuel. Vi trenger jo ikke full tank. Hva skal vi si da, hvis det er 200 igjen når du kommer til linja nå? Spør i crewchiefen. Ja, jeg skulle, ja, det kan jeg også. Han påstår 46 liter. Hvis du spør, hva er han sier for noe da? Hva var det du spurte av? Hvor mye fuel vi trengte til å komme i mål. Han har ikke noe data på meg. Såpass. Hvis du sier 2 runder der, da, det er... Keep it neat and tidy. We still might get something out of this. E9. Ja, du kan jo spørre om hvor mange liter for 46 runder etter søren, ja. We don't have enough data for that. We don't have that data. Jeg tror vi blir med fuel nå. Det er jo helt håpløst, da. Men, han ville ikke gi meg dataen for det. Can't aim out. 44. Skal vi si 100 liter? Det er, jeg tror det er veldig mye. Vi har jo kjørt stint på... Siste runde nå.
Ja, boks etter den her. Altså, crewchiefen sier 44 liter, men det kan jo ikke stemme. 44 liter, det er... Fyll 60 da, bare for å være helt sikker. Men det kan jo ikke være det heller, vi har jo ikke et halvt stint bare igjen. Vi har jo... 70 liter da. 75 liter da. Og jeg er helt sikker. Incident in the corkscrew. Looks like it's tough. Jeg bare prøver å ta en kjapp... For 30 runder så trenger vi 68 liter, så jeg vil si, ville sagt 72 liter. Så hvis vi fyller 75 liter, så er vi helt sikre. Eller 80. Så da kjører jeg inn i pit nå. Ja. Med knockback selvfølgelig. We'll be warned about track limits. Watch your speed. Activate limiter. The lead is beating now. 70. Han sier 72 liter. Jeg har satt den på 80. Men hvis vi fyller... Ja, vi lar den fylle 80, så er vi... Så er vi bankers. Husk å skru opp pitlimiteren da. Ja. ...25 sekunder optional repairs. Det gidder vi ikke å vente på, men han har begynt å ta dekka allerede. Here we go! There's a car behind. Take care, rejoin him from B12. The lead car's pitting. Du skal klare topp 10. Det regner jeg med. Så ligger på 21 blank, tenker jeg, etter hvert. Right side. Clear right. White is now leading. The lead is hitting now. Det er vel bra å ligge bak han Ruben, tenker jeg. Ja, i første omgang i hvert fall, så ser vi... ...hva slags tempo han holder.
er det noen par stykker pit nå. Yep. Nice and smooth. Don't overdrive the car. P9. Your lap time was at 122.00. Det er litt sent å si fra etter jeg har passert her da, gutt. Crewchiefen min. Ja, litt regn imellom. Guy in front has just done a 121.03. The gap in front has increased. It's now about 10 seconds. Først vi tar igjen han foran her, han kjørte akkurat en innkjøm blank. Is 9.8. He's slower than us through the Andretti hairpin, E9. You've just done a 121.13.
Left side. Clear left. Litt rufsete runde det her. Men det går da fremover. At ikke du har fått flere off-tracks. Det var dårlig sving. Håkan Ågren ligger på fjerde. What a surprise. Lille boosteren. Mr. I got carried. Oh yes. Oi da, mister. Hva du skal ut derfor? On your left. Clear left. Was at 121.62. Du har mer än nog fylle nå. Det är bra. The gap in front is now 10 seconds. Huff da. Og foran oss har kjørt 1.20.7. Du ligger på 0.4 bak da. You've just done 21.11.
That last lap was at 121.33. Temperature's decreasing. It's now 30 Celsius. That car's a lap down. Go right. That car's a lap down. That lap time was 121.00. Det er vel så nære går han å komme uten å kjøre en 20-runde, vel? Ja. Det er jo helt nydelig. That was a 121.17. That car's a lap down. Car left. Hold your line. Clear left. Ja, det står på bilen vår Trading Paints. Nå? Ja. Det nok noe med den nye oppdateringen som gjort at det litt annen skin. Sikkert. Det er 7.23 nå. Den går unna, da. Right side. Clear right.
You've just done a 121.37. Her skjer ikke mye. Nei. Jeg holder på å si eneste utviklingen som har vært i siste runden nå, er at jeg har klart å kjøre av meg det blå flagget. Ja. Jeg kjører jo raskere enn han bak oss, men... The gap ahead is now 9.4. Det er ikke veldig mye inn på han foran. Skjører du jo 21 blank nå. Seconds.
lap time was at 121.06. That's good consistency. Keep it up. Igjen da, for det blir diska. Det plenty. Nå det 19.03 igjen. Så du faktisk ikke har nok fyr. Jeg kan at du må save litt, jeg skal også ta seg regnet ut. Kommer til å være på nøyaktig på runda med fuel i så fall. You've just done a 21.30. 13,1 runder, nå har du 13,6. Jeg skjønner ikke hvordan jeg greide å få en off-track der, men... Nei, hvis du får en parking track nå, så er det ikke da. Thank you.
5 minuter igen. That car's a lap down. 1 minute 21.2. Sector 1 is 0.36 off the pace. Sector 2 is 0.47 off the pace. Sector 3 is 0.41 off the pace. Blinker med lyset bak det. Jeg slipper den forbi nå etterpå. Jeg har bevist at jeg kjører raskere enn uansett, så det er ikke noe... Det er ikke noe vits å pushe det. Nei. New fastest lap for Tosh on 20.31.
plenty of fuel. Men crewchiefen min i hvert fall sikker på at vi har nok fuel. Ja, det ser bedre ut nå. Time was 21.55. No problem. On your right, clear right. Very comfortable place. Yeah. Se om han han har en doft eller toft eller hva han heter for noe fortsatt i løpet. For han har kjørt hele løpet alene, så han mister plasseringen sin han også. Hvilket lag var det han kjørte for da? Nummer 5. Ja, det... Han har kjørt hele løpet alene. Ja. Det er en ny fastest lap for Tosh. 1.20 and 1.6. Han kjører sekunder kjøpte nå, oppe runda. Ja. Jeg vet ikke om han har... Da kan du få en 7. plass, da. Mulig. Det ser ikke noe en topp til. Absolutt ikke, men det kan jo hende at han dykker inn i depot også. Jeg vet ikke om det er noe krav til hvor lenge... Jo, det er det, du må kjøre i... Ja, det er et visst antall prosent, tror jeg der. Men det er han blitt diska. Ja, bra. Folk kjører sånn i løpet her alene for å tjene SR, vet du. Ja. Jeg ser rundt inn innan droppene litt, og det kanskje på grunn av dekket. Ja, men jeg kjører litt. Prøver å kjøre litt roligere. On your right. Clear right. Se på han. Det er luring. Ja. Nå sier han bongos. Hvis han kjører frem til mållinjen nå, så blir det noe disco. Han må jo ha fått en slow down. Ja. Ok, hvorfor fortsetter han å kjøre? Vil det bli disco? Eller kanskje han var såpass out of sorts at han ikke fikk noe slow down? At han hadde servet den før han ga gass inn, på en måte? Ja, det er rart i så fall. Jeg føler de gutta i den Ferrari'en der, har vi sett noen ganger i dette løpet. Ja. The gap in front has increased to 14 seconds. Det er ingen som kjører med klær ennå. Jeg spørs om noen tør det med de curbsa som er her. Ja. Jeg husker den bilen ikke var populær da jeg begynte å kjøre iRacing. Problemet er vel alltid at han har vært en kill, altså han har vært sånn passerask, tror jeg, på et eller annet tidspunkt, men den er helt uforutsigbar over curbs. Hvis du ja. Spesielt før, hvis du toucha en curb, så var du død. That lap time was 21.72. 5 minutter igjen. Det går smooth dette da.
siden vi gjør en runde bak oss, så går det vel greit. Ja, skulle tro det. That was 121.25. That's your best in the session. Best team. Ja. Men jeg føler jo egentlig at jeg bare ligger og kruser, da. Ja. Det har nok noe med temperaturen å gjøre. Sikkert. Nå det jo ganske kaldt, så da kan du utslippe ganske fort. The gap in front is now 14 seconds. Minutt og 40 sekunder igjen. Du har fylen opp til to runder. Ja. Blue flag. Det white flag eller? Det ser ikke sånn ut. Du har akkurat nok fuel, sånn på, du har en desiliter igjen. Bare ta det rolig de siste rundene her da. Bare for å være bankers. Ja. Nei, jeg beregnet at du skulle ha 0,8 liter igjen når du var ferdig, men da var det mindre enn det. Det er ikke akkurat som jeg presset bakfra. Nei. White flag. Go, go, go. Måtte jeg lot den stå på 80 liter, da har jeg ikke justert den, eller? Ja. Hadde det vært litt lite med 46 liter? Hadde det?
Så det spørs om han crewchiefen er crewchief neste løp, for å si sånn. Det går an å sette noen intervaller på at han legger på så og så mange liter fuel for hver gang du spør på en måte, da. Så du er helt sikker på at den tar riktig. Ja. Looks like the leader's been there in the Andretti hairpin. Jeg regner med det. P8. Okay, it's over. Good drive. Bra innsats, det. Jo, i like måte. Vi hadde vi den til slutt, da. 0,4 liter, det jo plenty. Ja, hvor lenge er det du kan gi på en gass nå før du begynner å putre? Nei, det er lenge. Det var ikke så lenge! Nei. Ja, ja. Det var morsomt, da. Ja, det var gøy. Foreløpig så står han jo der, han bare... Tått. Men han må jo bli diska. Ja. Han har jo kjørt alle rundene... Rundene selv. Mm. Ja. Ja, nei, da blir jo han diska. Så det er ikke noe å lure på.